Hei, hei, Isa! Her i denne bloggen skal vi gå gjennom fire steg til et amazing businessliv i 2021. Sånn får du livsstil av businesslivet du ønsker deg. Og Noen syns kanskje det er crazy at jeg snakker om et amazing businessliv med tanke på alt som skjer i verden, men vet du hva? Det er faktisk mulig å få det til, kjære deg. Og jeg skal vise deg noe av det som jeg jobber med, som jeg håper vil hjelpe deg på veien. Nummer én. Vær oppdatert. For det handler faktisk om å henge med i utviklinga og se hva som faktisk virker nå. Det som virker i 2019 og 2020, virker ikke nødvendigvis i 2021. Jeg blir helt svert når folk blir misleda til å rett og slett dra oss bakover. Fordi menneskene endrer seg. De tenker, føler og handler annerledes enn man gjorde før. Så når folk sier at å, begynn bare å sende Facebook Live, og noen kommer til meg og sier at å, Isa, vet du hva, i 2021 så skal jeg forbi frykten med å sende Facebook Live. og Da vil jeg bare si vet du hva, Facebook Live er så 2020. Ja, du kan gjerne sende Facebook Live, selvfølgelig, men ikke tro at du kan begynne å bygge opp en business nå kun med Facebook Live. Vet du hva, den tror jeg faktisk ikke på lenger. Jeg har sendt hundrevis av Facebook Live. og hadde Gjerne 2000-3000 kommentarer. Folk var så engasjert, og likes og deler, og, og salg Jeg hadde ikke, ikke salgssider engang. Ikke sant? Men vet du hva? tida har endra seg. Det er en grunn til at nesten ingen sender, ingen sender Facebook live lenge. Det. det handler virkelig om å være oppdatert i hva som skjer. Så Det er ikke alle som liker det. Jeg vet det. men... Ifølge mange nå, så sier man at i løpet av 2021, så vil 85 av businessene være automatisert. Eller mye for, 85 foregår uten at vi snakker med et menneske. Og Jeg vil bare si, se det positive i det. Hvis dine kunder kommer til deg på autopilot, så kan du bruke mer tid på å skape og ha tid med kundene dine, som faktisk har betalt deg. Og I tillegg så får du mer frihet på tid. Interessant eller what? Yes, yes, selvfølgelig. Jeg digger det å kunne ha friheten på tid. Og det er noe med det at vi kan si at ah, nei, vi liker ikke, vi ønsker å snakke med mennesker og alt det her, men samtidig så det er det så mange som kommer til meg og sier og oh, folk kan du hjelpe meg å automatisere nettwork marketing Men jeg vil at folk skal komme til meg. Så man ønsker egentlig at det skal være automatisert. Og samtidig ønsker vi selvfølgelig å snakke med folk. Men greia er, hvem er det du snakker med, hvor er det du, du legger energien din? Og det jeg ser at i hvert fall jeg ønsker, det å bruke mest tid både på kundene mine og på det å utvikle ting. Og det å skape nye ting som, som kan hjelpe folk. Men hvis du hele tida skal sitte og bruke tid på å få inn kunder, da, ja, så er det det du bruker tida på. Ikke sant? Det sier seg sjøl. De to bildene her det viser to ting som jeg har lyst til å vise ved. Det er to ting jeg anbefaler å fokusere på nå for å være oppdatert i 2021. Det er selvfølgelig flere ting, jeg kunne snakket om mange ting. Men i denne bloggen her så velger jeg å fokusere på to ting. Og nei, du trenger ikke å være nerdete for å gjøre det her. Det holder at du får oppskrifter av noen, eller får noen til å gjøre jobben for deg. Jeg pleier alltid å si det. Vet Du hva du kan velge. Enten så driter du i det, eller du bretter opp armene og faktisk lærer deg det sjøl. Eller du finner noen som har gjort det før deg, som kan gi deg en oppskrift som du klarer å følge. Eller du betaler noen for å gjøre det. Sant? Alt ettersom hvor mye penger du ønsker å investere inn i det her. Så la oss se på de to tingene som jeg anbefaler. Det ene er chatbot. Åh, jeg han begynte veldig tidlig med, med Messenger med og alt det her, helt til det kom nye regler. Hvor vi da ikke fikk lov å melde til noen hvis de ikke hadde vært i kontakt med oss. i løpet av de neste siste 24 timene. Mens her så kan vi faktisk kommunisere på en chatbot som man har satt opp automatisk. Og jeg kaller det chatbot med sjel'. Altså det at du rett og slett lager noe som er fra hjertet ditt, som er med dine ord, som gjør at folk føler at de faktisk snakker med deg. Og du legger det også på den måten sånn at folk kan kjenne seg igjen. Så jeg putter på en del giffer her. Det er fordi at vi er vant til å bruke det. Vi er vant til å chatte, vi er vant til messende, vi er vant til emoji og giffer og alt det der. Nå gikk denne chatten veldig veldig fort. For jeg bare tok et skjermopptak og bare klikka meg inn men bare for å vise litt. Nok av greia er jo at, at det koster en del. For de som er små gründere, så kan, kan du gå opp på siden og da bare sånn, ja kom til oss, så skal vi vise deg en demo. ikke sant og Når det ikke står en offentlig pris, så vet du at det gjerne er litt, litt høyere investering. Men det har kommet en endringer der nå. Så det er faktisk mulig å lage seg chatbot på egen hånd, eller kjøpe hva jeg skal system, eller kjøpe at noen gjør det uten at det koster skjorta. så Det er en av de tingene som jeg syns er superkult. og som akkurat Jeg har begynt å sette opp på sida mi, og da er det en mulighet for de som ønsker det, til å også få litt grann svar. Og kan du tenke deg, La oss si at du jobber i network marketing f.eks. Tenk deg en chatbot da som fungerer med businessdelen av network marketing og fungerer med produktene og tjenestene. Du kan guide folk inn til din network marketing ved hjelp av en chatbot. Eller hvis du har freebier, f.eks. Gratis PDF-er, minikurs eller lydfil, så kan du få folk til å ta freebie og DNA ved å ha en chatbot. Eller du som her kan guide dem til kurset ditt, eller det du ønsker å selge, rett og slett. Det er så mange ting du kan gjøre. Du kan putte kalender inni der, så folk kan booke tid med deg. Du kan koble deg direkte på webinar hvis du har det. det er bare Mulighetene er uendelige, og det er ikke komplisert lenger. Men du trenger å gjøre jobben, eller få noen andre til å gjøre jobben. det det. er litt av det. Så det var det med chatbot. og jeg tenker at det kommer, Nå er det veldig mange av de store selskapene som har satt opp chatbot, men jeg tenker at vi trenger å henge med, vi som er litt mindre også, og faktisk kaste oss på. Fordi at før eller siden så kommer det. Så hva med å være litt tidlig ute da, i forhold til det å, å, å ha din egen business og ha en chatbot på nettsida di? Jeg syns ikke det er dumt, for å si det sånn. Så, det andre vil jeg ville vise, er nettsida, rett og slett. Og det er så mange som, som snakker om det her med å, sosiale medier, nå kommer det og det og det. Og, og det blir mindre populært og det er populært, nå skal du være der og skal du være der. Oh, ja, helt enig. du kan gjerne være på sosiale medier. Du kan gjerne sette det opp automatisert med sosiale medier også. Vi vet det at organisk rekkevidde, det som ikke er betalt, har ikke den rekkevidden lenger som det hadde før. Så vi trenger å betale for annonser selvfølgelig, så da kan vi bli synlige på sosiale medier likevel. Men la oss si at plutselig så er det ett sosiale medier som går ned, eller man plutselig får nye regler som vi har sett komme. Og så, Hva har du hvis du har lagt all businessen din i sosiale medier? Hva gjør du da? Ok, Så kommer det et nytt sosiale medier som plutselig blir populært, så skal alle sammen hoppe på det. Men greia er Folk legger ikke igjen penger på sosiale medier, de legger igjen penger på en salgsside, en order form, en nettside. Så Hvis du ser for deg at du fuiler alt sammen til nettsider, at det blir din trafikkmaskin, så er du trygg uansett. Så kan du hoppe på de sosiale mediene som du ønsker og putte de annonsene du ønsker. men Hvis du har ei nettside som fungerer, så så er du good to go, for å si det sånn. Så her er bare lite grann Og jeg vil vise den her for å vise at det er absolutt ikke er perfekt. Jeg har nå ei oppgradering og fiksing av nettsidene mine. Men greia er at det er synlig det man holder på med. Produktene er synlige, og du trenger å by på deg sjøl og også ta plass deg sjøl. Og så har vi blogg, for eksempel, sant? En Ta opp en av her, Du kan dele det du holder på med, lage en video, hive den opp på YouTube og lim den inn på bloggen. Putt på noe tekst, så blir det også funnet på Google. Også på Widget på Sidebar. Så har du alle produktene dine der òg. Og noen referanser. Det er, det er ikke så komplisert å gjøre det. og Jeg vet ikke, jeg elsker nettsider. Det og så surre med å finne ut hvordan du kan bruke den på, på best mulig måte. sant? Hvordan kan du få til en nettside som fungerer, sånn at du kan sende folk dit. Og, jeg tjener penger hver dag på nettsida mi. Det er alltid noen som er inne der og leser en blogg, eller ser en video eller er på salgssida. Whatever. Så det var nummer én, det å være oppdatert. Nummer to er energi, kjære deg. Uh, vet du hva? Her er jeg. Her er jeg på, på det gamle rådhuset på Tjeldsund som jeg og mannen min har kjøpt. kaller det Kjelløya slott. Og jeg har bare lyst til å vise deg det, fordi at jeg har så energi eh, med å kunne være der på Kjelløya, jeg skal flytte dit til sommeren, pendle mellom Sørlandet og der, og det å satse, det å være i i det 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 det, det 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 rette energifeltet, og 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 på på med du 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 elsker, sant? Og når du gjør det, så blir energien din god, og da orker du mye mer, sant? som når jeg sitter på en søndag, og lager det blogginnlegget pysjen, håret til alle kanter, men men ingen rolle, fordi at man trenger ikke å ha ansiktet sitt synlig hele tiden, sant? Men det er også virkelig ha energien til å være der for andre, og Det er jo jo det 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 produktene er, er som vi selger, ikke sant? Det er jo fordi at vi skal hjelpe noen på en eller annen måte, og løse et problem for noen. Og Jo bedre energi du har på det, jo, jo, jo smartere blir du også. Du kommer på nye ideer, du blir gira, og du, du, du holder på. For å være i I den den rette energien, så så handler det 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 veldig mye om å å å gi slipp på på gamle storyen, hva hva du har tenkt før, hva du har har tenkt tenkt før, tidligere, og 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 også andres energi, og det vi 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 blir blir bombardert med nå, ikke ikke sant? er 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 jo rett og slett utdanning fra og inn, hvor vi blir til å ha frykt og det er nedgangstider og you name it. Sånn som Walt Disney sa, I heard there was going to to be a recession, I decided not to participate. Og det tenker jeg, det er altså bare meg for, å, for å ikke delta på den nedgangstiden så vi kjøpte et rådhus, tolle 365 og Det er noe med det når du er, har gitt slipp på det gamle, og du bare lager ditt eget. sant? Det er alltid flere som har mening om det man bør gjøre eller ikke bør gjøre. Sant? Men du er jo her for å gjøre noe i dette livet. Og din gammel story eller andres energier bringer deg ikke videre. Personlig vekst i fokus. Jeg har deltatt på så mye og brukt så mye tid og penger på forskjellige eh, businesskurs og bøker og you name it. Og, og det er en ting som vi tenker hver gang jeg deler på på noe. Det handler egentlig om personlig vekst. Ja, det gjør det. gjør Og noen flere ting, men personlig vekst er veldig veldig viktig for sin egen energi. Det er å skape en ny story. Og vi trenger det mer enn noensinne. Så det handler om å leve i rett energifelt, og leve innanifra og ut. Sant? Hvis jeg hadde levd utenifra og inn, så hadde jeg aldri tort å kjøpe rådhus. Jeg hadde aldri tort å gå for det hvis jeg skulle bare observere hva som skjer ute i verden. Men når du vet du er på en 'mission', når du vet du har noe å bidra med, så tør du også å satse. Og, og da er du Du, du ser for deg at du, du bare går opp i det nye energifeltet og ser hva er din nye story? Hvordan ønsker du å leve i 2021, sant? Og så, Begynne å ta action, selvfølgelig, vi kan ikke bare sitte og humme. Si. Så definer og design slik du vil ha det. Manifester det, og lev som om det allerede har skjedd. Det er min aller viktigste setning, og det har vært det i flere år. Lev som om det allerede har skjedd. Fokuser på dine mål og resultater med å leve som deg sjøl. Da tar du òg action med letthet. Det, det kan høres sånn å er det så enkelt? Ja, det er faktisk det. Det handler om å velge noe nytt. Om å velge å leve i et nytt energifelt. Så, så kommer action mye, mye lettere. Og, og samtidig så vil du faktisk også bli overraska. For idet du begynner å leve i det nye energifeltet, så begynner det å skje ting. Jeg pleier å si at universet ommøblerer for deg. Og så handler det faktisk om å være villig til å motta. Og det høres at, ja, men jeg er jo ut som om du er villig til å motta, sier folk. Nei, hvis du er i det gamle energifeltet og du lukker igjen og stenger igjen og syns synd på deg sjøl eller har unnskyldninger, prokastinerer her, frykten og alt det her, så er ikke du åpen for å motta. Men når du er inni det nye med dine energier, du er på en 'mission', du lever i det rette energifeltet, send ut din energi Jeg tenker det er bare kjærlighet når alt kommer til alt. Så er du også villig til å motta kjærlighet. Du er villig til å motta overflod, hva enn du ønsker deg. For når vi lever i rett energifelt og har mye pluss transformeres både liv og business. Hvis du i tillegg jobber litt med å leve uten tid, noe som jeg syns er spennende, vil du se at tid ikke eksisterer. Og Dermed kan du raskere få det du før har drømt om. Jeg bare elsker å, å jobbe med energier. Jeg hadde bare lyst til å vise deg denne veldig forenkla versjonen av metoden min, den litt tidligere utgaven, egentlig. Jeg kaller det DD-maer nå, en metode som er utvikla over ganske mange år. Som eh, Her ser du maer, da. Og før det så kommer det å definere og designe. Og det kom en del faktisk etter alt som skjedde i fjor. Fordi at jeg tror det handler om å definere noe annet. Vi er en verden som er i oppvåkning. Så vi trenger å definere noe annet og designe noe annet. I stedet for å bare sitte og vente og se hva som skjer med verden. Så når du har definert og designa, går du inn i manifestering. Og det handler ikke om å hemme, det handler ikke om å tro på det engang. For jeg jobber ikke med ask, believe, receive og, og be om det og tro på det og få det. For hjernen vår består av så mye gamle tanker. Så det er mye, mye lettere å leve det. Be om det, lev det, få det. Så du sender ut bestillinga di. Og det er businessfolk gjør, det idrettsutøvere gjør, det, alle manifesterer. Vi har manifestert livet vi har i dag. Sant? Så du går inn i manifestering. Og så kjører du på med action, men det handler ikke om å løpe om å stresse, for det er det du bestiller, sant? men action med letthet. Og det gjør du så enkelt når du er i rett energifelt. Som du ser her at hvis du går ned i energien i gammel story og alle de her tingene, så gjør du de gamle rutinene. Og du kan ikke gjøre det samme og forvente et nytt resultat, det vet vi jo, sant. Men hvis du går opp i energiene og virkelig fueler energiene dine, så er det så mye lettere å skape nye rutiner, nye ritualer. Og repeterer det her igjen og igjen, sånn at du får resultater som du elsker. Så det egentlig sier seg selv hvor mange jeg snakker med som sier at oh, det er jo logisk. Det er jo faktisk logisk. Issa. Nummer tre er strategi. Sant? Fordi at når du er oppdatert, og du, du henger med der, og skaper det som du vil gjøre i forhold til det å være oppdatert når du er i de rette energiene, så trenger du også en strategi. Jeg jobber med hele mennesket, ikke bare med energier eller bare å kjøre på med action, men en god strategi, det er fantastisk å ha. Jeg jobber etter noe jeg kaller for NRS. Neste rette steget. Fordi at med at alt er så mye endring, så er det ikke noen vits å lage tiårsplaner, for å si det sånn. Og Hvis du i tillegg tror litt på det med energi, at det også har noe å si, så forstår du at neste rette steg er mye smartere å jobbe ut fra. Fordi Planer er til for å endres, det har vi virkelig sett nå. ikke sant? Så Fokus på neste rette steg til enhver tid hjelper deg å være til stede. Sånn at du vibrerer maks akkurat der du er. Det handler egentlig om å være til stede i øyeblikket. Det gir deg et nytt NRS-neste rette steg, som kanskje er smartere enn det du egentlig hadde tenkt deg. Se for deg at du f.eks. har satt ti steg fremover. ikke sant? Ok, Så står du på nummer null og skal inn i nummer én. Og så har du lina opp. Du har en forventning om at det skal bli sånn, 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 sånn. sånn. Og da var det mange som fikk sjokk i fjor selvfølgelig, sant? så planene trengte vi å endre. Men la oss si at du er i rett energifelt i stedet for å være i frykten og kontrollen, så går du inn i kjærlighet og i tillit i, med businessen din og livet ditt. og Så hopper du på steg én, og du går all inn i det. Du er helt til stede og fokuserer ikke på tid, men fokuserer på å hjelpe og på å leve sånn som du har lyst til å leve. leve som det har skjedd. Når du gjør det, så begynner du å vibrere på et annet nivå, på en annen måte, i et nytt felt. Og universet, som jeg ser det, leverer noe annet til deg. Og Du får nye tanker nye følelser, og du ser at oi, steg to var ikke så smart å gjøre. eller kan Kanskje kan du hoppe over steg to, eller du gjør en litt annen vri. Så du kommer mye raskere frem. Jeg pleier å si det at hvis Paretos lov, 20 av det du gjør gir deg 80 av resultatet, så kan du ved å bruke energi og strategi leve etter 10-90, hvor 10 av det du gjør gir deg 90 av resultatet. Så det her handler om å leve på en fantastisk måte. Og så er du i business, så skal du selvfølgelig tjene penger. Ka-ching og IPA. Ka-ching, det er penger i kassa. Og IPA Income Producing Activity. Så Det handler om å skape en strategi som gir deg penger i kassa. Ka-ching, hvem vil ikke ha det? Eller så har vi bare en hobby. sant? Bruk dagen din på IPA. Income Producing Activities. fordi at Det er så lett å sitte å jeg skal gjøre det jeg skal være i sosiale medier, så. Men, men hvorfor? Hva, hva er grunnen til det? sant? Hvis du blogger, f.eks., så er det fordi du skal hjelpe noen. Ja, selvfølgelig du skal gi et eller annet verdifullt innhold, men samtidig skal det være en call to action. Et eller annet. Finn ut hvorfor du gjør det du gjør. Gir det deg resultatene du vil ha? Det er lett å gå inn i det samme sporet. Du gjør og gjør og gjør, og så skjønner du. 'Hvorfor jeg får jeg ikke resultater?' Sant? Og det handler om å endre strategien. sant? Hva det heter at uh, ikke endre målet, men endre planen din? ikke sant? Fordi at uh, det er ikke sånn at vi sikter for høyt og bommer, men vi sikter for lavt og treffer. Og så går vi inn i samme sporet igjen og igjen og igjen. Så en strategi som funker, veldig, veldig viktig. Jeg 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 vil også bare vise deg, den den her her oversikten min, som jeg synes, den er egentlig business i et ikke sant? Fordi ja, til øverst her så har har skrevet live Live, tekst, blog, podcast, og og livesending der. Nå jeg litt med Facebook live, men jeg kjører livesendinger på min, for eksempel, og det kan kan... jo hende at du kan opp som Jeg sier, jeg kjører av og til live først, bare for å sette det på annonse etterpå. Eller sette det på blogg etterpå. Så du kan gjerne gjøre det, men, men ikke legge alle kortene inn i en livesending. så du kan si at Det der er content, det der er innholdet som du leverer på en eller annen måte ut i verden. og Da kan du velge om du skal levere det på organiske poster sånn, hvor du ikke betaler eller på annonser. ja takk Begge deler, vil jeg si. Uansett så kommer det frem i sosiale medier, og det er, det, det er der folk er. Fordi Folk sier at ja, du trenger ikke nettside, eller får ikke folk til nettsida. Nei, fordi folk surfer på sosiale medier. Men hvis du begynner å bygge opp din nettside, så vil folk etter hvert også kanskje oppsøke din nettside, og du vil også komme i Google-søk. Facebook er jo en crappy søkegreie, for å si det sånn. Som så, en sosiale medier, du trenger å, å være synlig der, selvfølgelig. Og fra sosiale medier så bringer du folk inn på nettsida di. Enten inn til noe mer gratis innhold til en blogg f.eks., eller noe freebie, hva som helst. Eller rett inn til salgssida. Og da har du Katjingen, og fra gratisinnholdet så kommer de til salgssida, og inn til Katjingen. Og hvis det er katjing not at de ikke legger igjen penger i kassa, ja men da trenger de kanskje bare mer gratis innhold? Kanskje de ikke kjenner til det? Sånn? kanskje de bare trenger mer verdi. Og når du da har fått kaching, når du har fått salg, sant, så husk at du kan gjøre up At når folk er i kjøpemodus, så er de gjerne gira på å kjøpe mer hvis det er noe som passer for dem, og gjerne hvis de får en god rabatt. Sant? Så det handler om å sette det her inn i systemet og ha en strategi, sånn at du vet hvorfor legger du ut den teksten der, hvorfor legger du ut det sitatet? Hvorfor har du den videoen der, den podkasten der? Hva er det den skal gjøre? Jo, selvfølgelig du skal gi verdi til folk. Vise livsstil, vise verdi, vise resultat. Alt det her. Men det skal også bringe deg noen ting. ikke sant? Så ikke gjør det for komplisert. Det her har jeg gjort på én side. Jo, det er litt piler hit og dit, men jeg regner med at du forstår den her og sier at ah, jo, den der kan jeg gjøre. Siste punktet. I dag er team. Og, og team, det kunne egentlig vært mange ord. Det kunne vært 'sammen', det kunne vært 'utvikling'. Men jeg kaller det bare for team. Og med det som jeg mener jeg, rett og slett, det er også ikke sitte alene med tingene. Vet du hva, jeg spurte ingen om hjelp før. Det var min gamle story. Jeg var vant til å klare meg på egen hånd. Og vet du hva, det har kosta meg dyrt. Det har faktisk kosta meg en konkurs i 2002. Og det gikk lang tid før jeg forsto at oi, jeg kan faktisk spørre andre om hjelp som kan bedre det, det enn det jeg kan. Ikke sant? Så kan jeg lære meg det raskere. Det er jo mulig enda mer viktig nå å være i utvikling kontinuerlig, sånn at du henger med. Og ikke minst syns businesslivet moro. Og det vi ser at Jeg kjører f.eks. Zoom-møter hver uke med kundene mine. og Da kommer de inn og får hjelp til det de trenger hjelp med. Noen ganger er det ikke noe spesielt de trenger hjelp med, men de er der og lytter. Og da er det utvikling for dem også. Når de, noen andre spør om noe, så trenger de kanskje det samme om en måned eller neste uke. Da har de allerede lært det. sant? Det å ha den der hvor du kjenner at du er i utvikling. Jeg er en jeg begynner å kjede meg hvis er i utvikling, hvis ting stagnerer og stopper opp. vet du, da kjenner jeg bare at oh, Da trenger jeg en utvikling. Det er sånn som jeg har gjort nå i helga, jeg har liksom bare håret til alle kanter, og har nesten ikke sovet og er på speed. Er så og det er fordi at jeg hadde hatt en fantastisk utvikling nå denne uka. Og det er bare så ufattelig gøy, og da bare går du all in og, og nerder det. Og du trenger ikke å være nerd, det handler ikke om det, men det handler om å omfavne at vi er i utvikling også i verden. Samtidig når vi er flere sammen, så syns jeg synes det er mye mer gøy. Det også å sitte alene, og nå spesielt hvor man ikke kan møtes på samme måte som før, det er å ha de zoomene, f.eks. Det er gull valgt å ha folk man kan ringe, og, og være team og jobbe sammen. Så hvem bidrar til din utvikling? Får du de resultatene du vil ha? For jeg vet, i hvert fall jeg gjorde det før og bare var inni noen grupper og sånn, og så slo det meg plutselig at oi. Jeg er jo i de gruppene her, men, men hva har det egentlig hjelpa meg? Så Jeg fant ut at oi, den var ikke der jeg skulle være, ikke sant. Og noen også kan være med meg en stund, og så skal de videre, og det er helt fint. Og noen kan ha vært borte i to år, og så kommer de plutselig tilbake. Og noen er helt nye, ikke sant, for jeg finner at yes, vet du hva, det her er det jeg trenger nå. Så jeg jobber med energier, med strategier, sånn at folk kan få. De salgene, og ikke minst den friheten som man ønsker seg. For at jeg tenker at noe av det viktigste, i hvert fall for meg, det å ha min egen business, er å ha friheten. Friheten til å velge, og friheten til å gjøre det jeg har lyst til. Så jeg håper at det her var litt myt for deg. Selv om vi ser maten her, så er det ikke kjøtt jeg mener. Jeg mener miit. Og det står for motivasjon, inspirasjon, informasjon og Fordi, Jeg tror det er det vi trenger. Vi trenger å få litt grann mitt, helle mye mitt til tider, for å holde oss i farta, holde oss i driven og også få de resultatene vi vil ha. Så det er alltid tre valg eller mer, tenker jeg, når, når vi skal videre med noen ting. Så valg nummer én, kjære deg, er å gjøre ting på egen hånd. Jeg håper at dette var nyttig for deg, men at du ikke vet hva jeg bare ja, kjøre... Kjøre på egen hånd, Eller kanskje er det sånn faktisk at du allerede er et sted hvor du, hvor du har team, og hvor du får alt det du trenger å få hjelp og at du får de resultatene du vil ha. og sånn, Så var det her litt motivasjon, inspirasjon, for deg, whatever. Så jeg håper at jeg ser deg på en eller annen måte før eller siden, kanskje, hvis det passer for deg. Valg nummer to er rett og slett å se et webinar som jeg har ute nå, som heter Goal Business 2021. Wow it's life of business. Den er på 1 time og 24 minutter. Og jeg legger lenke her inne på bloggen hvordan du kan se det webinaret. Hvis du derimot kjenner at vet du hva, Isa, jeg vil henge med deg, jeg vil være med deg. Hvis du kjenner at det er bare er gjester snakker til deg akkurat nå, så har jeg en fantastisk mulighet til deg akkurat i i i dag 7. Mars. og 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 bloggen kommer til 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 å bli tatt ned eh, når dagen er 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 omme så så det er sånn det det sånn her her, fordi at jeg har et fantastisk tilbud nå til alle som som blir med Mastermind Mastermind mastermind, da får du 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 gratis og det er masse masse guld. Du må nesten bare klikke inn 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 på på lenken her, inn til og så ser du på siden der alt som finnes inn i mastermind. men Fristen for å få Mastermind-uka gratis, som har en verdi på 20 000, bare den, den går ut når søndag 7. mars er omme. Så hvis du vil ha det så klikk inn, les om Mastermind. Der ligger også en video hvor jeg guider deg gjennom hva som finnes inne i Mastermind. Og det ligger også en liten lenke der til webinaret, hvis du finner ut at du har lyst til å se det. Før du eventuelt bestemmer deg om du ønsker å være med i Mastermind eller ikke. Jeg skal ikke fortelle masse om Mastermind her. Hvis du er interessert i det, så klikk deg videre på knappen under her, og så får du vite mer om Mastermind. Jeg håper at dette var nyttig for deg på en eller annen måte. At du kjente at, at du ble gira. At vet du hva, at jeg har lyst til å få til businessen min. Enten om du er i starten og skal komme i gang, eller om du har holdt på lenge, og du har lyst til å gå høyere opp og ha mer frihet. Om det er på tid, sted eller penger. Nå har vi ikke så mye frihet på sted nå, men det kommer, kjære deg. Når denne galskapen er over, eller vi går inn i neste fase, for å si det sånn, så kan vi også reise. Og det gleder jeg, i hvert fall jeg meg til. Men det kan være at du har frihet til å jobbe fra hytta. Og det, er hvis det er noe du har lyst til Det er så mange måter å ha frihet på. Jeg ønsker deg en fantastisk dag videre, og hvis du har lyst til å dele denne bloggen her videre, så blir jeg kjempeglad for det. Og så håper jeg at vi ses.